Og vinnaren av kappen nu i det gjørtes støkk ved 14,20. Og til gjørtes eisene steibavinnare. Ja, og steibavinnare til nettstøyre gjørtes støkk fra Olygon. Hjertelig gratulerer! Annika og Ann-Marie fra Støkk Unglingon, til dere ved Gotland. Takk for det. Takk for det. Tid vunnet det, og hva er det just annerledes for jeg kommer fram han og Finnmarken fella? Vi tar vant tvær for Eika om vikna. Og ja, det er faktisk i høysøtten det som vi har gjort. Vant morgen. Hetta bjergeting så eisne steipe, de kom fram ha i steipefinalen eisne, og er det stolt av å vinne steip? Ja, det var det stolt litt. Hva er det nast? Til FM, sjåvande. Jeg gitt at Ankara Brøyding har vært fra Søst. Hva er brøyt og kvøy? Vi får kritikk fra domaren om hva vi kunne gjøre bedre, og så har vi tog det etter tog og gjørs brøydingar her etter. Og det var ikke så at gjøre bonus. Kan det vantast flere brøydingar til Søst kappingsna? Ja, nu får jeg lukke hit etter opptøknen og søtja hva vi kunne gjøre bedre til neste fyr. Så mulig å være brøydingar. Ann-Marie og Annika, NFR, til Gotland og Steipnon og gå etter i FM. Takk for det. Takk for det.